går på det blåa, mm. Och så startar man på 10, ja. Och landar på 10. Det som är liksom, jag är liksom på. Så vi är I skolgården på Lilleborg skole, och här ser vi att det pyntet också I skolgården med læringsstøttende aktiviteter for AKS blant annet på skolen. Jeg står med pappa, Sven Tore Kloster. Hva ser du som pappa da, at AKS betyr for dine barn? AKS for mine barn, det betyr å ha noe å glede seg til etter skoletid. Et sted hvor du fortsetter læringen fra skolen, et sted hvor du ikke bare sammen med noen I klassen, men de fleste I klassen. Og vi merker også at AKS har fått blitt prioritert, fått mer penger. Det er mer penger I spill. Det gjør jo at kvaliteten blir bedre, at det ikke bare blir oppsamlingshjelp, men et sted hvor man får leksehjelp. Og leker og har moro og også noe god mat. Så det jo startet samarbeid her med Hjelkemyra. Nei, det ikke Norge! Så du ser at det skjer noe også med vennskap? Vennskap og læring og utvikling. Og. Det henger sammen, gitt. Det henger sammen. Ja, så bra. Men vi enige om at det skal fortsette da? Ja, absolutt. Og utvides. Ja, og utvides hele byen. Hele byen. Ok, da jobber vi for det. Veldig bra. Tusen takk. Slipper du på deg. Men det kan vi også. Da kan man sammen. Ja, det går til alfa. Veldig bra. Det var jo dårlig. Hey. Kjempebra. Og du...